One, two, three! Friidretts! Vi spiller fotball ofte. Vi bruker det aktivt for mestringsfølelse, det å komme seg ut fra gata i hodet også. This is gonna be memorable to us because this is first time a big tournament we enter and in Norway and it's very amazing. Oh! Da delmål nummer én oppåd. Det kom jo en forespørsel her til Trondheim og Scandia Cup for et års tid tilbake. Og da satt vi ting i sving da, og fikk med oss samarbeidspartnere. Hele den Norgesturen her, det er jo et eventyr, som de sier. Altså alt fra å se tunneller for første gang, og bade i et vatten som er under 15 grader, er jo helt sinnssykt. First time for me. Yeah, first time for me to try this ski jump. Do you know how to ski? No. So that I'm scared. Opp der, og så fremover her siste del. Vi hadde sagt for et år siden at om et år så skal vi stå i Grønåsen og hoppe på ski. Så, ja, nei, da vet jeg ikke hva han sa. Det er så kult, det er helt. Dere har å si, du er fin. Du er fin. Yeah. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Målet her er å ha det gøy. Og målet her er å bygge vennskap, bygge erfaringer, og ta det med hjem til Tacloban, og dele det med så mange som mulig.